Jeg heter da Bivong Shishai. På YouTube heter jeg da Be on YouTube. Jeg legger ut sånn hverdagsblogger noen ganger, og jeg er mer sånn, jeg legger ut alt forskjellige videoer hver gang. For eksempel sminkevideoer, snakkevideoer og all slags videoer sånn egentlig. Grunnen til at jeg er på YouTube er at jeg alltid har vært en veldig på en måte livlig person og elsker å være foran kamera. Og grunnen til at jeg er på YouTube er egentlig bare å vise litt av meg selv og egentlig bli kjent med alle andre. Og jeg har blitt gjenkjent ganske mange ganger, sånn egentlig. På Jessheim så er det ganske mange små jenter som kommer bort og sier hei og tar bilder sammen med meg. Og så noen ganger så bare er det folk som ser meg, og så får jeg melding på Instagram eller andre steder at de har sett meg, men bare ikke turt å komme bort og si hei. Grunnen til at jeg synes liksom, hvorfor YouTube er så kult, er fordi at du får lov å være deg selv. Du kan være 100% deg selv og oppføre deg som en total bøh. Og det er det som gjør det gøy, og du kan se at andre er akkurat som deg, og du kan bli kjent med de, og nei, det er egentlig bare at du kan være deg selv, da. Det jeg er mest stolt av er nok subscriberne, fordi at dere er så fantastiske, da. Det er på en måte mine venner, og det er det som gjør at YouTube blir så gøy, fordi at jo flere venner jeg får da, som er subscribers, jo morsommere blir det. Så det er egentlig det som er det morsomste med YouTube, og det beste med YouTube.